Da må du bare gå på, så blir det skudd. Ikke rygge. På! Andres, du er ledet. Gå heller på siden her. Andres, Ligg her, Edvin! Ja, ja, det fest her. Bra forsøk! Må du markere, Kalle? Kalle, bak meg! Kalle! Bak deg! Lenger tilbake, Julie! Julie, bak! Vi må på! Jeg må også der! Spill videre! Spill videre! Ikke stopp oss! Vent til dommeren blåser! Kalle! Ikke der, Roger! Nei, nei! Du må ut på høyre siden her! Løp ut! Kristian, den du først på! Markus! Bytte! På med en gang! En bar, en bar! Kom igjen, bar! Kom igjen, bar! Jeg trodde jeg satt. Det er greit, kom igjen! Tilbake! Det er frispark! Julie, pass på! Siden din, Julie! Kom igjen! Takk, Julie! Takk! Start, opp! Kom igjen! Kom igjen! Forsvar! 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 Julie jobber! Bra! Julie, bytte! Bra jobber, Julie! Jeg hadde mulighet to ganger, faktisk! Starte fra! Spissen må ligge høyre! Kim! Høyre, Kim! Så kan du skytte! Kom igjen! Kim på topp! Pass på nummer han der! Kim går på! Neste går på! Kom igjen, kom igjen! Lidar, Lidar! Kom igjen, kom igjen! Kom på! Kenneth, drit i det! Kenneth! Ja, det er frispark. Kenneth skyter! Kim, bakre stolpe! Bakre stolpe! Du må skyte, Kenneth! Venstre! Kom igjen, jobber! Kom igjen! Venstre, Kenneth! Ja! En bak, av det siden,
Gå på! Gå på, Gret! Gå på! Gå på! Nå dekker vi opp her! Hallett! Hallett! Roger finner en! Hallett! Kenneth finner en! Kim ligger på topp! Dekker da! Dekker noe hjelmen din! Det er bra, ja. Det er bra, ja. Det er bra, ja. Hjelp meg, ja. Hjelp meg, ja. Bare, bare. Så går du på, ja. Fremover, Kim. Andres. Hardt i nå! Frem deg, ja! Nå, nå! Så skyter vi da! Roger, inn bak! Ball! Flås inn den! Se på ballen her! Der! Inn! Alt skal opp! Bak! Opp i mål! Ja, kort. Roger kaster. Nå må vi opp. Lenger opp. Helt opp i mål. Lenger opp. Tilbake. Jobbe. Nei. Jobbe, jobbe, jobbe. Jobbe. Roger, bytte. August. Kom igjen, Markus! Kom igjen! Kom igjen! Lenger opp! Lenger opp! Vi må på! En, en, en! Kom igjen! Langt opp! Nei, gå på da! Snupp igjen på blad! Hjelp meg! Det var vårt. Nå blir det veldig trangt her. Vi må igjen på venstre sida. Vi starter mot seg. Den var ikke vår da. Tett oppi her! Tett oppi her! Bare vær der! Gå på! Klappe da! Hva er det? Den er varm. Klart motsatt! Gå litt lenger opp da! Kom igjen! Hva er det? Den tar vi i! Nei, Petter! Spill da, fremover nå! Gå på, Markus! Gå på det! Lenger opp! Hit! Motsatt! Bra forsøk! Kim lenger frem! Kenneth markerer der! Markus går på her på høyre. Tidlig på! Kom igjen! Kom igjen! Dekke! Kom ut! Fra Peter!
Flytte vi litt fram, Kenneth! Kim på topp! Bare ligge her, Peter. Bare ligge her. Midten her, Peter, ikke dekke. Ligge midten bak. Neste! Dekke! Dekke! Kom igjen! Bak her, Peter! Bare ligg her, Petter. Bare rolig. Bare mål, Petter. Bra forsøk! Skyte, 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 skyte! Ut i feltet! Se der! Starte! Kenneth! Kenneth, bytte litt! Det skal være cirka 3 minutter igjen, hvis det er et kvarter. Gå på! Gå på! Gå da! Benjamin Harald, det er greit! Ligge på topp, Kim! Opp på topp! På topp, Kim! Se, sitte fremover. Dekk opp! Vi dekker her! Ti! Følg med! Åtte! Martina! Bra! Rolig! Kast den. Hold siden av deg, Martine! Kommer da, Kim! Inn i midten igjen, Petter. Bra gjort! Se på ballen! Du dekker da, Martine! Kim, ta! Bare ligge litt lenger fremme, Kim! Opp på siden, Martine! Siden av Ia der! Martine, det er vårt! Det er jo vårt! Start inn! Kom rundt på kampen her, Markus! Bakre! Det er greit, Petter. Åh, gå i ballen! Martine passer på siden, se! Pass på her, Markus! En av dere! Åh, faen! Dømmer ikke, vet du. Slapp av! Slapp av! Hvor er det igjen? Hvor er det igjen? Nei, 3 ganger her. Åpne! Hva er det der? Dekker vi hjem! Dekker vi hjem! Dekker nummer 10! Hvor 10 er din, Petter? Se på ballen! Dekke! Kim, ta av! Bare mål alle de andre! Kim kommer helt på topp igjen! Helt opp!
Kim! Opp! Kassen opp! Legg den opp, Kim! Kassen fram! Legg den opp da! Hold siden her, Markus! Det blir så trangt her! Markus! Peter! Kom igjen! Ble 1-0, tror jeg. Tror jeg. Tål. Gjorde det, ja.